Ante kvadratrot. Kvadratrot kan generaliseres fra å være løsninga av ligninga x i andre lik a, til løsninga av ligninga x i n-te lik a, altså fra 2 til en generell n. Både definisjonen og regneregler for n-te kvadratrot er bare direkte utvidelser av formlene for kvadratrot. Nt kvadratrot. Definisjon. La A være større enn eller lik 0, være et reelt tall. Nt kvadratrota, som vi skriver på denne måten, med en n her, er tallet A. Av tallet A er det reelle tallet som løser ligninga x i nt lik a. Det vil si vi betegner det som nt kvadratrot av a på denne måten. Kommentarer til nt kvadratrot. Når vi setter n lik 2, så får vi vanlig kvadratrot, nemlig kvadratrot. Andre kvadratrot av a er bare vanlig kvadratrot. Og når det ikke står noe her, da er det underforstått at det er en toer. Derfor kaller vi, når det står n her, generalisert kvadratrot, eller, som vi også bruker å si, n-te kvadratrot. N-te kvadratrot og n-te potens er inverse operasjoner. De samme regnereglene som for kvadratrot er gjeldende for n-te kvadratrot, som vi betegner slik. Setning. N-te kvadratrot og n-te potens er inverse operasjoner. La A være større eller lik 0, være et reelt tall. Da gjelder at n-te kvadratrota av a i n-te er lik a, og n-te kvadratrota opphøyd i n-te er a. Altså, vi får tallet a tilbake. N-te kvadratrot av produkt og brøk. Vi har tilsvarende formler for n-te kvadratrot av et produkt og en brøk, slik som vi hadde for vanlig kvadratrot. Setning n-te kvadratrot av produkt og brøk. La A være større enn eller lik 0, og B være ekte større enn 0, være reelle tall. Da gjelder at n-te kvadratrota av produktet a ganger b er n-te kvadratrota av a ganger n-te kvadratrota av b. N-te kvadratrota av brøkken a delt på b er lik n-te kvadratrota av a delt på n-te kvadratrota av b. Og her forutsetter vi at a er forskjellig fra 0, for vi kan ikke dele på 0. Det blir bare tull. Eksempel. Regn ut fjerde kvadratrota av 8,1 ganger 10 opphøyd i femte. Det er lik fjerde kvadratrota av 81 ganger 10 opphøyd i fjerde. Og det vi har gjort her, det er at vi har gått ned fra 5 til 4 der. Og så har vi latt 8,1 blitt 81. Så det er det samme. Det er bare en omskriving. Hvorfor gjorde vi det? Jo, fordi vi ser at 81, det er det samme som 3 i fjerde. Og
Da ser vi også at vi nå kan bruke fjerde kvadratrota, fordi da tar vi fjerde kvadratrota av 3 i fjerde ganger fjerde kvadratrota av 10 i fjerde. Og det kan vi regne ut på strak arm. Fordi at når vi har 4 der og 4 der, altså en eksponent i fjerde og en fjerde kvadratrot, så er det inverse operasjoner, og vi størrer dem bare med 3. Og det samme her, vi har en 4-er i eksponenten og en fjerde kvadratrot, da er det inverse operasjoner, og vi står igjen bare med 10, altså 10. Så totalt så får vi 30. Eksempel. Regn ut fjerde kvadratrota av x i åttende delt på 6,25 er lik. Og la oss nå gjøre en omskriving av x i åttende og 625 til. X i åttende, det er det samme som x i andre i fjerde. Og 625, det er det samme som 5 oppe i fjerde. Akkurat det, dette er ikke så enkelt å se, men la oss bare ta det for et faktum akkurat nå. X i åttende er jo samme som x i andre oppe i fjerde. Hvorfor gjorde vi det? Jo, fordi vi har en fjerde kvadratrot her, og en eksponent her som er 4, og en eksponent her som er 4. For da kan vi bruke reglene for nte kvadratrot av en brøk, som er lik fjerde kvadratrot av teller alene, og fjerde kvadratrot av nevner alene. Og da ser du at vi har en fjerde kvadratrot her, og en eksponent 4 her, og de opphever hverandre akkurat, det er inverse operasjoner, og vi står igjen bare med x i andre. Og det samme her, fjerde kvadratrot og en potens, som er 4, står igjen bare med femmeren, for det er inverse operasjoner, og svaret blir x i andre delt på 5. Eksempel. Nte kvadratrot. Senere i dette kurset så skal vi lære om renteformelen, og hvorfor renteformelen for rentesrente er på følgende form. K i nte lik K0 i n pluss r opphøyd i nte. Den formelen skal vi bare ta for gitt, for vi skal se på den senere i kurset. Kapitalen K0 er 100 000 kroner og plasseres i år 0 i banken. Dette kalles også innskudd. Etter 4 år så er den totale kapitalen, rente inkludert, vokst til K4 lik 125 000 kroner. Finn renten R. Vi skal altså finne denne R-en i denne ligningen. Det er oppgaven. Løsning. Med renten R etter 4 år, så skal man få K4 lik 125 000 kroner. Altså K4 er lik K0 i n pluss R opphøyd i fjerde, og her bruker vi renteformelen fra forrige slide. Den faktoren her kalles ofte vekstfaktor. Og det vi skal finne i ligningen her er R. Det er det oppgaven består i, å finne R, renta. Derfor så må vi løse med hensyn på R alene. Så en viktig ting. La oss regne først med bokstaver, og så langt som det er mulig, og deretter, til slutt, sette inn tall. La oss vise hvordan. Dette er utgangspunktet vårt, renteformelen. K4 lik K0, 1 pluss R opphøyd i fjerde. Så deler vi på
K0 på begge sider, altså vi tar K0 der, og deler på, og så deler vi på den på K0. For da kan den strykes mot den, og vi står igjen med K4 lik 1 pluss R opphøyd i fjerde. Nå kan vi ta fjerde kvadratrota på begge sider. Nemlig, vi tar fjerde kvadratrota av hele venstre side, og fjerde kvadratrota av hele høyre side. Altså, slik. Da ser vi at vi har fjerde kvadratrot her, og en potens som i fjerde. Og siden vi har det, en fjerde kvadratrot og en potens oppe i fjerde, så vet vi at det er inverse operasjoner og opphever hverandre. Nemlig, det blir bare 1 pluss r oppe i første om du vil, og venstre sida blir uendret. Og da ser vi at oppe i det første her, da trenger vi ikke å skrive noe. Og da, fordi at vi har da 1 pluss r opphøyd i første, det er bare 1 pluss r. Og så skal vi ha r alene, da setter vi bare den eneren på andre siden. Og står igjen med ligningen r er lik dette uttrykket. Legg merke til det, her har vi kun bokstaver. Altså, vi regner på bokstaver så lenge vi kan. Til slutt så setter vi inn tall. Og da har vi denne formelen som vi akkurat kom frem til. Sett inn for K4, som var 125 000 kroner, og K0 innskuddet, som var 100 000 kroner. Bare en liten digresjon, da ser vi at benevningen strykes her. Så det her blir et benevningsløst tall. Det er bare en digresjon som vi ikke trenger å tenke så mye på nå. Og når vi setter inn det her i kalkulator, og regner, så får vi da 0,0574. Konklusjon. Dersom renta er 5,74%, og vi skal oppgi det i prosent, så må vi gange det tallet med 100. Dersom renta er 5,74%, så øker kapitalen fra 100 000 til 125 000 i løpet av 4 år.